Hei, velkommen til Matkanalen. Jeg Jenny, og i dag skal vi lage veganske kanelboller. Dette er verdens letteste bolledeig, og jeg kan garantere at du har disse ingrediensene på kjøkkenet ditt. Her er det veldig viktig at du velger et godt mel, gjerne økologisk. Det bringer litt mer tekstur og litt mer smak til deigen. Vi skal ha 1 kilo av den. Vi skal ha 25 gram gjær. Du kan bruke tørrgjær også. Vi har en klype med salt. 220 gram sukker. Selvfølgelig skal vi ha kardemomme. God teskje. Og så skal vi rett og slett bare helle 5 dl kaldt vann rett opp i bollen. Og så skal vi elte, og så tilsetter vi olje mens vi elter. Så når vi setter en bolledeig, så er det veldig viktig å elte lenge nok. Dette er for at vi skal få aktivert glutene i melet. Da ser den veldig, veldig bra ut. Og så prøver vi da å lage en sånn klump igjen. Dette her er megaviktig, ok? Hvis deigen ikke eltes nok, så vil dere få litt sånn harde, kompakte boller, og det er så kjedelig. Så drar vi. Ganske fint vindu. Deigen er klar. Da skal vi kle denne bollen med enten et kjøkkenhåndkle, eller plastfolie, eller en bivoksduk. Bare viktig at den er tett, og så skal den heve et lunt sted til cirka dobbelt størrelse. Da har deigen hevet til dobbelt størrelse, og den har blitt chunky og liksom lubben og utrolig smidig. Nå skal vi altså da kjevle deigen ut til en ganske sånn stor leiv, og så skal vi smøre da denne super smidige kanelblandingen, som er da sukker, kanel og plantesmør, som jeg bare har rørt sammen. Når du kjevler deigen din, så er det veldig viktig at du ikke bruker tyngde. Du skal bare la kjevlen gjøre jobben. Og så starter vi alltid fra midten, og så jobber vi oss utover. Nå har vi kjevlet cirka halvveis, da snur vi leiven. Det skal være såpass enkelt at du skal kunne bevege deigen frem og tilbake på benken. Hvis den henger seg fast, så vil bollene gå i stykker etterpå. Så kjevler vi litt til. Sånn. Da har vi en ganske stor leiv. Nå skal vi da smøre halve her med kanelblandingen vår. Og hvis leiven er for tynn, så vil altså bollene sprekker opp når du knyter. Så vi har smørt nå halvparten av leiven vår. Vi skal nå veldig, veldig, veldig enkelt bare brette den i to. Bruk et pizzahjul, eller bare bruk en kniv, og så skal vi da skjære leiven i strimler. Og så skal vi rulle hver strimmel. Og så prøver vi å skjære så jevne strimler som vi klarer. Vi tar da opp en strimmel. Og så er det litt sånn kliste, fordi kanelsmøret er litt flytende, men det går bra. Så snurrer vi det da en gang, to gang, og rundt bolla. Og så presser vi da enden under bolla. Og så gjør vi en til. Vi tvinner. Vi snurrer en gang, to gang, og over bolla. Nå skal disse da heve. Vi kler de med et håndkle. Det er veldig viktig at de ikke får luft på seg. Og så skal vi da la disse stå i ca. 30-40 minutter, avhengig av temperatur. De skal være ca. dobbelt størrelse.
Da har det gått cirka 40 minutter. Bollene ferdig hevet, og vi skal pensle dem før vi steker dem. Og så det liksom, hva pensler du når ikke du skal bruke egg? Hot tips. Dette da det vi kaller aquafaba. Det da altså laken til kikertene. Da skal de inn i ovnen på 175 grader i cirka 10-12 minutter. Da bollene ferdig, og de har fått kjølt seg ned litt. Og dette her virkelig verdens beste boller, og jeg skulle ønske dere kunne lukte. Nystekte kanelboller, det finnes virkelig ikke noe bedre. Jeg håper at dette kan inspirere deg til å da prøve veganske boller neste gang du skal bake. Det verdens enkleste oppskrift, og virkelig, om jeg tør påstå, verdens beste boller.